foreløpig så ikke bryr om dette tallet 1 og 2. Pilar Lucrecia Cordon Anuars Blø. Dette er spanske høyeste rankede kvinne I verden nå. Hun ranket 117. Var tre I lagkonkurransen I går, da red hun sammen med Simone de Lestre. Var med på å vinne nasjonshoppingsfinalen I Barcelona I fjor. Og denne hesten her, dere, det den jeg pleier å kalle en liten tryllekunstner. Den har minst et øye I hvert bein. Fantastisk teknikk. Spretten kvikk av bakken, bruker den nødvendige tid I luften. Kan bli litt hissig utover I banen hvis maksimaltiden snau. Så det gjelder for Pilar å planlegge veiene godt, kunne kutte svingene noen steder for å slippe å ri I for høyt tempo. Da kan den flate ut litt. Men holder nullen forløpig en spanske jenta. Hvilke hopp den gjør her. Koster den ikke så mange kalorier denne her. Og et litt flying steg der ut, og gjelder å få satt opp her nå til neste hinder, som langt, og siste plankerekken, den ligger på helt flate oppheng, og vi har to jenter med I jump-off. Vi har med Pilar Lucrecia Cordon, sammen med Meredith Michaelsberg, Bam og Rolf-Jøran Bengtsson, og vi snakker Tyskland, Sverige, og nå Spania også med I omhoppingen. Ja, fantastisk bra levert, Pilar. Dette regnet for å være en av verdens definitivt største Grand Prix, så... De puster nok veldig lettet ut når de igjennom denne banen feilfritt. Meget bra.